Du kjenner den når han går til bunns. Er det noen stopper? Det er noen stopper. Kom igjen, Alexander. Konsentrer deg om fisket ditt. Kom igjen. Løft, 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 løft. Sveive, sveive, sveive. Ikke begynne å løfte før du har sveivet den helt opp. Kom igjen. Sveive den opp da. Bruk musklerne dine. Få den opp. Løft, løft, løft. Løft den opp. Ja! Lindre? Så bra! Lindre! Du har fått lomme. Du, så kult! Ja! Det var jo den pappa skulle ha, jo, din snik. Går skikkelig tung! Kom igjen! Det er bare en ting å gjøre, det er å få han opp. Nå sveiver for harde livet, hæ? Den var rar, den fisken også, egentlig. Hæ? Den var rar, den fisken også. Åh! Få se at du har nok agn på, hæ? Det er litt større sannsynlighet for at det er fisk nå, hæ? Ja. Du må sveive for harde livet, du må ikke stoppe, for at da ramler han av. Den er superskorp i kroka, så jeg tror de er kroket bra. Kom igjen, nei! Sveiv, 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 må ikke stoppe. Bruk alle musklerne du har. Ja, for... Tenk at det er en... Tunfisk du har på, at du har 3 timer igjen. Det er bare å gønne på. Sveiv, Leif Gunnar. Sveiv, kom igjen. Og hold lenger bak med snellefestet, sånn at du har bedre kontroll. Så får du sneller lenger frem. Kom igjen. Det blir spennende å se hvordan fisk du har. Kanskje det er en tverrhalet hysekveite. Det er helt sikkert noe sånt. Det er tydeligvis. Oi, se her, kommer der en flundre til. Haha, jeg har andre arten i dag. Så deilig. Good shit. De er tvillinger. Ja. Hvilken er størst? Er du sliten i fingrene, eller? Ja. Jeg tror de er omtrent like store. Å, de er tvillinger. Det var bra. Tvillinger. Tvillinger. Skal vi ta dem bort i bøtta? Au. Det var de tvillinger, nei. Dommefisk, jeg tror du brak armen. Bare ligg ned stangen, forsiktig du. Fulene løtter. Henter du den tangen? Så skal vi ta oss opp til at du er kroken på en fornuftig måte. Hva? Med fulene løtter for ellers kunne jeg. Det. Har du fått premie? Ja. En lomrepremie og en sandflundrepremie. Er ikke det bra? Vi ser om vi klarer å operere ut denne. Sveltkroken. Vi har
Mountain Disgorger. Sånn. Det er ikke så rart, for som jeg sier, fiskene er veldig små. Ja. Vi må få tid til å, så, vi må få tid til å ta agnet skikkelig. Bra fisk. Løft, løft, hardt, hardt, hardt. Sveip, sveip, sveip. Det er bra løft, Gunnar. Tak i under det, ja. Skikkelig. Under. S. Ja. Sånn, ja. Bra. Neste. Jeg bare tar tak i hele lokket, og så bare hiv de ut. Ja, men du må ikke få kaste lokket ut. Det er viktig at de kommer ut før de dør. Ikke mist lokket nå. 1, 2, 3, og... Sånn, ja. Ha det. Ha det. Det var kul.